I flere måneder reiste Nordahl Grieg frem og tilbake i borgerkrigstidens Kina, ofte med fare for livet. Han lærte de ulike fraksjonene å kjenne, hilste på Chang Kaisek og Madame Sun Yat-Sen, og han lærte å finne frem til en personlig vurdering av innstillingene bak de forskjellige partiers holdning. Men oppholdet i Østen betydde ikke bare et dypere engasjement i verdensbegivenhetene. Det fikk også Nordahl Grieg til å se med nye øyne på Norge. Meget av det han skrev her ute, vitner om hans lengsel tilbake til det han var kommet fra. F.eks. det diktet han skrev om vann. Solen kaster seg mot jorden som en drektig tigerinne, sprunget ut av rommets jungel, glefsende mot blod i blinde. Kvalt i dyrefavnens kvalme, grusomt klebet fast til dypet. Under lyset, under stanken, under havnens tunge byrder kravler langsomt menneskekrypet. Hør hvor kulisangen raller. Som et stønn av blod og svette gisper det fra dokk og kai. Det er sommer i Shanghai. Gin and bitter, gin and bitter Det er tett med folk i baren. Langs med skrankens rop og latter glimter, gliser drikk ved drikk. Sprengte uerøyne svømmer tunge i den hete disen. Stanser ved det duggrå glasset. Gin and bitter, boy, be quick! Vi har satt oss bort i mørket. Landsmenn er vi møtt her ute. Jeg skal reise, han skal bli. Han skal bli igjen med savnet mens han ser en annens øyne altfor lys av Norges blåner. Lucky devil, det er De. Jo da, det er bra her ute. Ponnier og bil og boier. Alltid plenty med halloi. Det er bare denne lengselen den en aldri kan få kverket. 'Bring a an gin, and bitter boy'. Vet De hva jeg lengter etter? Det som bare er å le av. Det jeg ofret år av livet for å få om det gikk an. Det jeg tenker på om dagen, det jeg griner for om natten, det er vann. Vann som risler, vann som rinner. Vann om våren, vann om høsten. Kan De fatte dette, mann? Ikke slikt som her i Østen, med sin råtne, gule snerke, driven av døde rotter, som en stinkende kloakk. Jeg kom fort på hospitalet en gang da jeg lot det skure, ikke orket mer og drakk. Vann i Norge, vann av renhet hvor en legger seg og drikker, det er det jeg tenker på. Kanskje regner det så sakte. Lyden siver ned i bekken mellom bjerken og lyngen. Kanskje ligger skodden grå. Dette er det som jeg drømmer. At jeg ligger der og slubrer. Over begge håndledd strømmer vannet fossende og kaldt. Nevene har tak mot bunnen. Steinen gnur sinn i kjødet, dette harde, svale presset. Jeg kan se og føle alt. Boy, din slubertjinn er bitter. Husker De hvordan det smaker? Susende i stryk fra breen, men med saft av kratt og kjerr. Brune røtter, nakne gråstein sender med sin smak i farten. Kreklinglyng og tyttebær. Alt er med i iskald renhet. Hele vidden, hele luften fosser vilt og stritt mot kjeften. Evig over all forstand. Risler, fosser, dritt, la være. Bekken er der, er der, er der. Jeg er sjuk av alt her ute. Herre Jesus, gi meg vann.